to free, your heart start beating. Your room stays quiet, my inside, I'm screaming. Do I feel love? I don't have a clue. Will you love me? Cause I love you. Took my love and gave it back.
wish to leave, but it won't keep me from this heart. And I'll try to carry on again, but I never really knew that it was over. We'll be right back.
Da er vi klare for å spille Anthem. Og med meg så Eivind, han kommer til å hoppe inn her når han klar. Men jeg og Eivind skal spille Anthem. Hvor Helene? Helene ligger i sengen. Ja, god dagen. God dagen, Eivind. Velkommen til stream. Jo, tusen hjertelig takk for det. Vær så god, bare hyggelig. Jo. Skal vi... Har du en fin lørdag så langt? Jeg har en veldig fin lørdag så langt, egentlig ikke. Jeg stod veldig sent, og så har jeg vært trøtt i hele dag. Men utenom det så ganske fin.
Ja. Ikke det sånn livet ditt egentlig halvdagen? Jo, egentlig med det, ja. Det var nok kanskje noe drikkevarer I går, da. Ah, ja. Ja, ja, ja. Ja, ja. Men ja, Runar, Helena, jeg ligger I sengen. På soverommet. Venter på deg. Venter på meg? Nå, ja. Nå, ja. Ja. Oi. Jeg har hoppet inn I spillet allerede. Oi, hjelpes. Ja. Oi. Jeg har ikke fått startet enda, så jeg får bare sette I gang. Jeg hørte at det første del vist litt singleplayer. Ja, det jeg tror det. Skal vi se, her må jeg gjøre et eller annet. Nå lyden helt kakehøy for absolutt alle som ser på. Oi, oi, oi. Det jo ikke helt sånn det skal være. Sånn, dette bedre. Da, mine damer, da kan vi starte NTM. Det en type singleplayer-modus med noe cutscenes og greier. Fant jeg ut, fordi jeg måtte bare starte det for å sjekke ytelsen. Og heldigvis var ingenting som ble lagret, fordi du har ingen måte å slette gamet ditt på, som jeg vet om. Hva skjer da, Mr. Nordpol? Såpass, ja. Ja. Så hvis du måtte starte, så har du startet, da kan du ikke... Du kan sikkert slette gamedata fra Origin, I guess. Jo. Ok, ja, ja, ikke sant. I tilfelle du har lyst til å begynne en ny playthrough en eller annen gang I fremtiden, så tenker man at det må jo være mulighet. Ja, ikke sant. Anyway, without further ado, så hopper jeg rett inn, og så får du hoppe rett gjennom singleplayer-sekvensen når du... Ja. Det? Jeg starter I hvert fall nå. En liten loading-skjerm her. The lightning-fast interceptor is the most agile javelin. I see. En ting som litt sånn halvirriterende at musikken jo hakker under innlastingssendet. We live in a dangerous world. The gods who built it vanished, leaving behind their instruments that aimlessly reshaped the land. These ancient relics harness an unknowable force we call the Anthem of Creation. But the Anthem refuses to be controlled. To survive, our ancestors invented... Nå jeg gledet meg til Anthem noe så sykt. Jeg har en cutscene her, cinematic, som driver å kjøre I bakgrunnen, så derfor sier jeg ingenting. Ja, sorry. Det går fint. It falls to a dedicated group of heroes to face the chaos. Protect our homes and fight for our very survival. We are freelancers. We leap head on into danger, rescuing the lost, keeping the monsters at bay, and silencing the Anthem's terrible cataclysms. But not all cataclysms are created equal. And even freelancers are wary of the untamed power of the Anthem. Striders. Agreed. Looks like we fly from here. Alec, you hear that? Yep. All teams, get ciphers and their amplifiers. Let's go! Freelancer, we're a long way from the Cenotaph, and the storm is worse than we thought. Okay, this is as close as we're gonna get to the center without the Strider getting ripped to shreds. Let's go, freelancers. Suit up! How crazy will this get? No idea. Never tried to shut down a cataclysm this big. Oh, steady, Faye. None of us come out of this alive without our cipher. Stay safe out there. Yeah. Remember, we're a team. I'm right there with you. Okay, freelancer. You might be new. But you won't be here if you didn't show promise. Hey, Halleck, what's up? Waiting for it to die down out there? Let's go! Thought you could use a head start. See you at the Cenotaph. We're heading out. Okay, everyone. Let's stop this cataclysm from growing. From killing everything. I don't know, Halleck. Haven't seen anything like this before. Look, everyone.
I wouldn't be here if I thought the storm could beat me, right? The Heart of Rage is no different than the hundreds of other shaped ruins we've dealt with. It's just bigger. This is what we do. So we're gonna go in there and we're gonna take on whatever unholy beast it spits at us, and we're going to tame that thing together. Let's Hell do yeah. it. Yeah. Ready, Chapter One? Ooh, ready. Strong alone, stronger together. All right, da vi ferdig med cutscene, og jeg bruker female voice. Faye? Faye, can you hear me? Yeah. Loud and clear. That was a bad fall. How's your head? You remember the mission? I think so. Where am I? You're in a cataclysm, terrible storm, with the Heart of Rage. Jeg har gått inn i det flere. You need to get to the center and shut it down by silencing Du har gått, gått gjennom det? Got it. Nei, jeg holder på ennå. Ah, jeg cutscene. Your suit is still critical. Nei, det vil ha skytt litt rundt og sånt, bare for å bli ferdig med det her, slik at vi kan få spilt sammen. Og sånn, ja, så du ferdig med cutscenes, skjønner. Ja. Ok, i begynnelsen er det tutorial. Bare finne ut hvordan spillet spiller. Jeg ser Runa skrive at jeg hørte loading screen i Anthem er brutale. Det er blitt en meme. Hvordan brutale er sånne lange loading-tider, eller? Han mener nok det, ja. For det var ikke så langt. Det var ikke så lenge, synes jeg. Men jeg har jo installert det på en SSD da, veldig... Ikke sånn superkjapp SSD, men ganske kjapp SSD. En ting som litt morsomt, jo at dette jo et BioWare-spill. Men jeg tror de har lært av det de gjorde under Mass Effect Andromeda. Fordi fjesene ser ikke ut som det de gjør der. Nei, det er ikke. Men jeg merket også at det virker jo som at de bare har ignorert... fjes all together, holdt jeg på å si, fordi de fleste går rundt med masker. Ja, ikke sant. Så, sånn de unnslapp den, den greia på. Ja. Jeg skal rejoine teamet. Åh, jeg har sett frem til Anthem, ass. Det er... Det går så fint på PC, det spillet her. Ja, hvordan kjører det på GPU-en din? Jeg vet ikke, men alt er bare... Jeg tror dette her er mer enn 60 FPS. Du tror det er mer... Ja, det føles mer enn 60 bilder i sekunder. Jeg har aldri hatt et spill på maskinen som virker så glatt som det er. Men du har også en heftig motion blur. Jeg prøvde å skru det av, men det er fortsatt på, så... Ja, jeg kjører nå alt på max, og min prosessor får jeg en 60, mellom 60 til 70 FPS her nå. Ja, såpass, ja. Jeg skulle hatt mer, altså. Ja. Men det er bra nok på YouTube i hvert fall, så da har ikke jeg noe mot å offre litt ytelse, for å si på den måten. Kan hende vi må gjøre en liten justering. Vil egentlig ikke se, men klarte ikke å la være. Det er bare begynnelsen, det er liksom tutorial. Vi kommer ikke til å spille sånn veldig lenge i dag. Nei, ikke så veldig lenge. Jeg skal jo møte Morix på torsdag, så skal vi ta game litt på Xbox. Ja. Så gøy. Vi ser veldig frem til det da. Ja.
overheated har jeg nå. Ok, hvorfor man overheated? Er det fordi jeg sprang I lavaen? Det noe på grunn av derfor. Hva skjer hvis jeg går her nå? Ok, det skjer ingenting. Ok, det skjønner jeg ikke. Tror jeg får bare komme meg videre. Jeg litt usikker på hvorfor den ble overheated. No you. Bare renn vennene dine, og så stikker du. Ja, det var liksom det. To dodge. Å, oh, kult. Hold to repair. Ok, så får man en sånn her fantastisk strømlinje. Strømtråd ut fra... Ut fra alt her, hvis nok. Det hit man skal? Ja, det gikk opp der. Ses det her. Jeg tror du skal til venstre. Jeg skal her oppe. Den titan her borte. Der, ja. Men... Oi. Vi skal gjennom det. Der, vet du. I'm coming! How close am I, Faye? Faye, Adair, get out of this lift! The Anthem, it wants to consume me. The Anthem? Oi, altså, Anthem en sånn type ting, det da. What do you got for us? Oh, sorry, the whole team from Strider 3 is gone. Skjønner. Strider 4 team is in retreat if they make it. Mission seems doomed. How far? Hurry up! Where were you? Drying, I swear. It's all wrong, it's all done! Jeg liker den der melee Han ganske sweet den der altså. Han ganske sweet den. Men han bruker litt tid på reloadet. Du får ikke brukt den hele tiden. Nei. Alright. Liten cutscene her. Var overraskende gøy å spille dette spillet her med tastatur og mus. Nå har jeg bare brukt kontroller. Jeg merker at jeg får litt frame drip drops. Man down. Oi! Kommer de alle? Det var et heftig monster. Dæven. Ja, det var ganske stort det monster der, ass. Men det tror jeg ikke det det største. Think about Miller and Adair. All the others. You being a coward. I'm no coward. No? You want to push forward until I get killed? Until we both get killed? Oi, helvete. Oi, der det flere, ja. Halla. Det ser meg på skrudd opp. Vi grafikken og sånt, ja. Skru det opp? Skal du ha det bedre? Ja, prøv på det. I alle dager. Sånn. During the failed attempt to silence the heart of rage, we lost more than freelancers, more than friends and comrades. Jeg må restarte hele spillet hvis jeg skal gjøre det, så da dropper jeg det. The faith of the people we protect. Du kan faktisk, du kan ta det I bruk, og så kan du restarte senere når du har fått lagret, for eksempel. Searching for ways to redeem themselves. Ja, bare cutscene her som jeg skal se igjen, men. The few who remained carried on, finding new allies where they could. Doing their best to help a people who no longer called the freelancers heroes. Mm. 2 years after the events in what? Oh, nei, men se på de! Ja. Impressive entrance, as usual. Nice to be appreciated. Ah, don't sell yourself short, mate. A cipher couldn't ask for a better partner. You could ask, but not many of us left. The relay's a short flight away. Easy contract. Okay. Easy keeps you alive. Wouldn't call this expecting sensors every month.
Det er som det spillet her, altså. Jeg er bare... Oi. Jeg har jo ikke helt kontroll på hvordan han sier det her, men det er greit. Der, vet du. Nå flyr vi i hvert fall. Litt sånn her skakt, men det får bare være. Jeg kan også... Ok. Så jeg kan... Hvordan går jeg tilbake? Der, ja, ok. Men... Need a hard reset, overheated. Harvesting organs? Ok. Den der. Åh, Gud. Ok, vet du hva? Det var ikke lett å styre det her, altså. Det var ikke lett å fly. Nei, overheated. Ok, greit. Har du forresten en Xbox-controller eller noe? Nei, ja, jeg har det. Du kan koble den til, så kan du bruke kontroller, hvis du synes at å bruke keyboard er litt vanskelig. Det er, det er lettere å fly med kontroller. Det er for så vidt sant, men nei, vi prøver det. Ja. Det er bare det at det var litt uansett. Roger spør om spillet er ute. Ute nå. Det er ikke direkte ute. Vi spiller en pre-release. Det hadde, hvis du hadde Origin Access, så kan du få pre-release av spillet. Og få tilgang til det allerede, tror jeg. Ja, det er riktig. Det er riktig. Det er mange som spiller dette spillet her nå. Det er veldig mange. Stay near the sensor so I can get a reading. Alright, need to stay close to the sensor, ja, ok. Skjønner. Ja. Jeg skjønner, jeg skjønner. Jeg er på den som kommer etter det oppdraget. Åja, ok. Still waiting for a reading. Jeg er dekt i dritt her, jo. Hva sa du da? Jeg er dekt i dritt. Roger sier det ser fett ut. Det ser veldig fett ut. Jeg merket at YouTube plukket opp på at du brukte ass. Og YouTube tror du sa ass. Så... Ja, ja. Good job, YouTube. Det ser veldig fett ut. Det spiller veldig fett. Og det er veldig nylig. Du kommer opp på den neste sensoren. Check it out for meg, vil du? Det kan jeg si. Jeg likte at personen ble møkkete, hvis du plutselig lander i gjørma. Ja, det er ganske kult. Altså, det som er at dette spillet her har jo vært... De har to runder med demo. En lukket demo. Ja, stemmer. For dem som har altså pre-bestilt spillet. Forhåndsbestilt spillet. Og så har det vært en sånn der gratis test også, til dem som ikke har gjort det. Ja. Og det jeg da har fått med meg er at de da har vel endret litt mer enn 1000 ting i spillet frem til nå da. Ok. Og jeg ser jo veldig mye forskjell. For eksempel første gangen de spilte, så var det ikke nær bakken engang når du gikk liksom på bakken. Åja. Blant annet. Når de luter og sånt, så ser jeg at det blir masse søl. Ja. Det var jo ikke det før. Da bare ble den borte, og så fikk du masse loot, eller mineraler da. Jeg skjønner. Blant annet. Oi, jeg ser det. Åh, det er så kult at du kan... Du kan liksom bevege deg stille. Åh, jeg digger det! Jeg digger det! Åh, jeg digger det. Se så fint, Helene! Ja, vi er på samme plass, Finna. Det er så pent! Det ser så bra ut. Skal du gå nå? Runar var jo innom det her i chatten og spurte hvordan... Oi. Ok, jeg kan svømme også, jeg skjønner. Undervannschatten. Ja, ja, ja. Ja, du hørte det. Ah, yeah! Så hvis man går i vann, så kan man kjøle seg ned. Det er jo kult. Riktig, riktig. Wee. Ja, nå skal jeg altså ned i vannet her. Jeg vet ikke hva jeg skal ned i vannet. Jeg skal egentlig bare holde meg på toppen her, tror jeg. Du skal inn i et rør. Nei, vet du hva. Jeg må holde meg rundt her, jeg, tydeligvis. Ja,
Du må være innenfor scenen sirkelen. Jeg ikke ferdig med sirkelen enda. Da, da. Håper det ser bra ut på PS4 Pro. Jeg regner med at det ser veldig bra ut på PS4 Pro. Jeg regner med at konsolene, vi kan ta oss og sjekke hvis jeg får det til. Ok. Jeg regner med at konsoler kommer til å bruke en kombinasjon. Vanlig basekonsolene kommer nok til å bruke en medium. Tilsvarende medium på PC, mens de største, beste konsolene kommer sikkert til å bruke en en kombinasjon av ultra og high. Så jeg regner med man kan forvente veldig fin grafikk. Riktig. Det bruker jo være det på konsol for så vidt, når det kommer til de nye spillene. Nye Metro Exodus. Det bruker en kombinasjon av high og ultra til konsolene. Det er litt gøy. Ok, da skal jeg ned i vannet, tror jeg. Woohoo! Må legge på litt ekko. Dere hører bare på streamen, du hørte ikke det du forstått. Åja, ok. Ja, da på sånn reverb studio og sånne der. Ja, ja. Hallo! Inn i en grotte, vent da. Den stemmen til den roboten minner meg veldig mye om en... Ghost i Destiny 2? Ja, helt riktig. Tror du det er samme person? Samme skuespiller? Nei. Det var noen som hører sånn ut, tror jeg. Hva er dette her? Oi da! Jeg må fange Anthem Energy. Alle de der lysene, ja. Orbsa. Yes, sir. Ok. Skjønner. Got it. Hvor er siste da? Så jeg mangler en. Så man må holde Anthem Energy. Det er jo spesielt. Spennende. Det er jo helt spennende. Det var vel også rykter om at Anthem kommer til å komme ut med RTX på PC. Med hva da, sa du? Anthem kommer til å komme ut med RTX-støtte til PC. Hva skjer, Thomas, Thomas Jojo? Se der, vet du. Thomas, det er Jojo Samot. Hva går det game ut på? Litt usikkert å si akkurat nå. Men... Vi kontrollerer såkalte javelins, som er gigamaskiner. Roboter. Det skjedde noe greier med... Vi er såkalte freelancers. Og det skjedde... Det er noe nylig som vi fikk vite at... Åja, ok, man må dodge de, ja. Skjønner. Det skjedde noe veldig nylig, som gjorde at... oi! Altså, det som er greia da, er at... Freelancerne døde på en måte, og vi er nå en del av de siste freelancerne. Helt riktig. Altså, dette spillet her er jo at vi er jo på en måte guardians, voktere, av en by. Ja. Eller av en verden, da. Som da, altså er det en sånn trussel som har da våknet opp, og så skal vi da passe på og bekjempe de, da. Ja, skjønner. Det er egentlig det på en måte opplegget her er. Spillet er en open world. Og akkurat nå så spiller vi singleplayer det første oppdraget, men oppdragene, altså når vi er ferdige med det, så er det jo er det bare multiplayer. Yeah. Du kan spille med den, ja. Dette er jo bare for å få bli kjent med spillere enda med. Ja. Og så er det fire forskjellige class man kan være. Hva jeg tror faktisk jeg tar...
tror faktisk jeg tar og skru på Xbox-kontrollerne for å bare kontrollere bedre når jeg flyr. Kan anbefales. Jeg lurer på om jeg gjør det. Hvor er det du er, Xbox-kontroller? Kan vi bruke den når jeg springer rundt her? Der, vet du. Da er vi inne. Spørsmålet er hvordan man flyr med... Nei, det er det. Sånn flyr man ikke. Sånn flyr man ikke. Sånn flyr man heller ikke. Sånn flyr man. Ok, got it. Tok litt rann av tid å bli vant med... Med det for så vidt. The waterfalls are going backwards. Oi, nå går de opp I lufta. I'm overheated. Det ikke bra. Må slutte med det. Å, nå kul. Ok. Being harnessed in there. Pure creation, something totally new forming. New and dangerous. Lay that on the shapers. Still amazing. Men Anthem en type creature, skapning. Litt usikker. Hva sa du da? Anthem vel en type skapning? Nei, vi mennesker. Anthem mennesker? Ja. Sorry. Anthemer, eller ikke Anthem, men vi jo Javelins. Jo, men Javelins jo da... De prater om Anthem, og ikke om Javelins. Ok, så jeg tenkte det kanskje om selve spillet. Nei. Nei. Anthem en ting vi snakker spillet. Spillerne, ja. Skal vi se... Men vi I hvert fall mennesker da, som sitter inne I disse draktene. Ja, det vet jeg. Iron Mans draktene. En såkalt javelin, kaller de det. Men hvor det siste greia ble nå, da? Jeeva leter etter den siste gule lyset her. Jeg tror det den siste gule lyset. Siste kula. Det over meg? Nei, ikke så høyt oppe. Nei, jeg kan ikke komme opp dit, tilvis. Det må jo være en eller annen plass. Under vannet der, kanskje? Har du vært under vannet enda? Jeg har vært under vannet da. Kanskje bare missa den? Jeg får gå ned under vannet igjen, ja da. Vent da, få se på de... Jeg tror ikke det flere. Jeg mener det skal være en til. Oppe på plassen her, så det noe rødt. Enemies. Det noe rødt på de greiene dine. Åja! Ok, skjønner. Ja, nå skal du skal bare drepe... Eller må ikke drepe dem, men... I'm doing it. Og så skal du legge det inn I den der stolpen som på en av sidene der. Oi, hjelpes! Oi! Du, disse her var jo... Du kan også svede og skyte samtidig. Ja, det fikk jeg med meg. Gjennom meg hit, da. Det litt sånn, hold to pick up. Put it in place. Ok. Oh, no, certainly. That's not how you pick it up, Daniel. Oi, oh, hjelpes. Oi, nå fryser jeg! Nei. Sånn. Du kan altså ikke hoppe direkte opp, for så å... For så å hva da? Du må liksom begynne å fly før du kan sveve for å skyte. Ja, riktig. Så du flyr, og så begynner du å sikte, tror jeg. Ja. Så det var litt sånn...
Så vi kunne ha eventuelt bare kommet opp i lufta for å bare være opp i lufta for så begynt å sveve. Riktig. Something has teeth. Det er det jeg driver på å prøve å ta ut nå. Kjører bra, det gjør det. Du kjører ganske bra. Sånn blir det jo nå på PC-spill også, på alle slags type spill. Det er mye lettere å få til bedre resultat nå enn det det var tidligere. Ja, ikke sant? Plukker opp den. Ja, sånn! Da! Anything's possible. I know. Anything's possible. You know, I heard a relic made a guy vanish into thin air once, and no idea where he went. Which isn't as lucky as the freelancer whose guts were turned inside out. How's that lucky? At least he died and got it over with. This is a pain. Indecipherable puzzles that only make sense to shapers. No, I mean there's ice jamming it up. There is ice. Oi! Okay. Ja. Dæven døtte sykkelstøtte. Da er vi altså snart klare for å spille sammen, tror jeg. Ja. Det håper jeg da. Vi har brukt en halvtime i tutorialen. Ja. To a job well done. All right. Cool. They are cool. Free play allows you to explore across Bastion on your own terms. Så man kan utforske hele planeten, kanskje? Kanskje? Expedition complete. What is this? Ja, det er sånn der hvor bra du har gjort det. Ok, cool. Ja, riktig, riktig. Det trenger vi ikke å... Det viser hvor mye XP du har fått og... Ja. Egentlig. Og så... Ja. Ja. Kontrolleren har lite batteri. Det er jo skikkelig det. Ja. Ja. Sånn kan det gikk. Det er bare den første biten som er single player. Men så er det jo at man kommer jo, man har jo en hovedby da. Der du kan selge stuff og snakke med folk og få oppdrag og litt sånn forskjellig. Ja, en hub. En hub, ja. Der spiller man jo ikke med venner da. Selv om dere er i group. Jeg skjønner. Så det er det eneste stedet som på en måte er da ja, single player da. Ja. Da er det character customization, og man ser jo at det virker som Bioware har lært fra Mass Effect Andromeda. Når det kommer til det å lage fjes. Ja. Dette ser veldig mye bedre ut enn Mass Effect Andromeda. Ser veldig mye mer naturlig ut. Masse ulike karakterer. Hvem skal vi være? Det er jo ny. Let's go. Set call sign. DLP! Der. Start playing. Challenge complete. Nice. Here we are, back in Fort Tarsus. The last stop on the Bastion frontier. If it isn't my favorite freelancer.
I hear you've been busy. You know how it is, though. Another day, another disaster averted. What have you done this time? Nothing. My armor's fine. Probably. Probably. I känner. Welcome home. You should swing by my amplifier in the enclave. Something wrong? No, not wrong. More like fun. Drop on by whenever. Something fun. Så det vår suit. Kan man oppgradere den senere, må man tro? Hva sa du da? Jeg lurer på om man kan oppgradere suiten senere. Ja, det kan du gjøre. Ja, det bra. Det kan man. Alt fra farger og våpen og special våpen og alt. Dette jo en ting som må sies da. Dette her ser jo ingenting ut som E3-demon som ble vist i fjor. Helt riktig. De har jo redusert hvor mange folk som her, redusert. Det ikke cloth physics her lenger. Alt ser veldig mye annerledes ut. Det jo litt skufft da, ja. Ja. Men altså, det for... når de viste dette her på E3, så tenkte jo folk først at det, altså, her er det mye som har skjedd innenfor gaming-industrien. Ja. Det ser fortsatt fint ut, det skal sies, men... Absolutt. De har nedgradert en god del. Jeg mener du tror at de sa at de ikke skulle gjøre det? At det du så på E3 var sånn det kom til å bli, liksom. Ja. Riktig. Sånn, nå tror jeg skal begynne å velge hvilken javelin jeg skal være. Ja. Add to cortex, what is this? Jeg har ikke lagt merke til noe lang loading i det spillet her, enn så lenge. Nei, det har jeg for så vidt ikke. Det gikk ganske greit for meg. Jeg har det på en SSD, så det... Ja. Oi. Der glitchet spillet litt. Oi da. Men det er jo fint. Kameraet ditt. Good. To show people why we're here. Kameraet mitt, sorry. Ok. Accept. Så skal jeg prate med han der. Hello, person. Yeah. You see what I mean? Me picked up on that, right? Little warble. It's warbling, right? Warbling. All readings fall within acceptable tolerances. You gotta look past the numbers for once in your life. Something is off. The connection is a bit fuzzy. How do you quantify fuzzy? You don't quantify fuzzy? You don't measure it. You don't count it. It's nothing like that. It's a feeling. Everything okay here, Owen? Yeah, well, on your last mission, I noticed that the cipher chair was giving off some very strange feedback. All readings fall within acceptable tolerances. No, it's your call, but if you ignore it, and something goes wrong... I will find an arcanist and perform a full protocol inspection on this unit. Yay. There's nothing wrong with the chair, is there? No. Why are you always stirring up trouble? What are you talking about? I've just done her a massive favor. You've got no idea how boring it is being a Fort Cipher. She does not get to work with a freelancer. She does not get to see the world through the eyes of a javelin pilot. No. You know what she gets to do? She gets to relay official messages back and forth to ciphers at the capital day after day after day. Stemmen, some people like boring. Oh, yeah. Ghost stemmen. So you skjønner. But you have to admit that last mission would have gone better with a partner. I have a partner. You. Every good javelin pilot needs a cipher. That is not what I meant. Look, if I had a suit of my own, I could be out there in the field with you. Dial down your boosters, hotshot. With more training, you'll get your chance. I promise. Fine. It's not like we could afford a spare suit anyway. Job board is empty. We'll figure something out. We always do. Yeah. Do you ever regret missing out on the glory days? Back when freelancers were treated like heroes. Contracts would just fall into their laps. Everywhere they went, they were given respect. And free sandwiches. Free sandwiches. Free sandwiches? Yeah, I haven't had my lunch. No. I'm starving. We're on a tight budget here. Budget has room for sandwiches. You're probably right. You know what? Why don't you head over to the forge, get your javelin tuned up, so we're ready to roll if a contract does fall into our laps. Sånn, da har jeg valgt hvilken javelin jeg ønsker meg, i hvert fall. Valgte Storm, da. Ja. Jeg vet ikke helt hva jeg driver på med nå, men jeg følger bare pila. Ja, bare følg pila, da. Head back to your javelin, ok. Whee! Jo, det er en ting som jeg merket var at fjesanimasjonene var jo helt fantastiske. Ja, det var ganske nice.
Damn, well, nice. Oh, and you need something? What are you talking about? I just got a message from you saying to meet you at the forge. I didn't send any. Why would I want to meet up here? Something's not right. We needed to speak in private. My name is Tassin. Do you always travel with a security escort? Not always. The Sentinels have their uses. Well, you make a hell of an entrance, I'll give you that. I have a contract for you, freelancer. Hey. I like to know who I'm working for before I take a job. Really? From what I hear, two of you will take about any job you can get these days. What's the job? An arcanist. Oi, yes, man, her fant jeg allerede et easter egg allerede. Ja, så bra. Hvor er det ligger? Det ligger inne i Forge når du har snakket med kjæringen. Ok. I'm confident that knowledge and his own resourcefulness will keep him alive until you find him. What do you say, freelancer? We'll make it worth your while. Owen, looks like the freelancer is right again. Well, us, anyway. Excuse me, I just got a... That is excellent. I will then run my diagnostics. Let me know when you're ready to leave. It was a pleasure. Into wasting. On behalf of myself and Matthias, thank you for doing this. Okay, and if I have... Find Matthias. Trust me. I'm a person you want to know. For dere som sitter og ser på, hvordan føler dere ting ser ut på streamen her? Er det bra? Is it good? The Forge. Okay, cool. Purchase crafting items and javelin customization options here. Store inventory changes frequently. Check back often. Store inventory changes frequently. The reward tab list lists anything you earned through competition and outside programs. Okay. Mm-hmm. Okay, så dette kartet mitt inne her. Det kartet. Interesting. Hva er det for noe? Freelancer Juni? Welcome to Fort Taurus. Jeg vil jo finne min forge. Ja, bare gå ut av den, den er du står på den. Ja, det er her liksom. Ja, så hvis du går litt bakover, så er det sånn maskin ved siden av en dama. Hvorfor er musesensitiviteten min ikke helt på plass? Det var litt, litt interessant. Ok, så dette er javelin min. Tassin is giving you resources to replace. Da kan du velge. Nå har du, hvis du velger Storm, eller så kan du velge Ranger, så under der. Eller Colossus, eller Interceptor. Interceptor er mer melee attack. Den er syndsykt rask, og tar så sykt mye damage når du slår. Den er syndsyk. Mange som elsker den der. Ellers er det Colossus, som da er en tank. Yeah. Så er det Ranger, som er litt mer sånn, ja, en assault da. Mm. Og så har vi en Storm som er mer sånn elemental, fire and ice type ting da. Jeg skjønner. Det er den jeg valgte nå. Jeg lurer på om jeg vil ha en Ranger faktisk, helt vanlig Ranger. Ja, det er type det vi har spilt nå da. Ja. Mm. Jeg tror jeg bruker det. This reliable javelin has an even balance of our armor and speed. Ja, det er jo greit. Ok, nå har jeg gjort det. Så... Så går du tilbake, ja. Tilbake der, ja. Mm. Og så kan du velge, hvis du trykker på Appearance nå. Jeg kan ikke gjøre det nå, vent da, jeg skal bare lese den. Også, bare lese den. Use the loadout tab to change weapons, parts and gear. Create custom loadouts in the javelin menu. Press space to unlock tabs to switch your equipment and press left mouse and right mouse button to boot coverens or to lock, ok. Greit! Så det er greit. Hvis du trykker på Appearance nå. Ja, jeg så det var der. Der regner man at man, det er der man kan forandre ting, ja. Ja, og så okay. Trykker du på vinyl. Vent litt. There are many ways to change the appearance of your javelin. Explore new materials. Colors and animations to start. Add finishing touches like level of wear, vinyls and metal platings. Ok. Vinyl, ja. Der, ja. Så trykker du på buy. Men
Der har vi Mass Effect, ja. En 7. Ja, riktig. Det gøy. Det ganske kult. Der det et lite Mass Effect Easter egg. Det kult, da. Det ganske kult. Ok, så det du har liksom standardsuten jo den der, ok, jeg skjønner. Ok, da skal vi bare kjapt oss og se om vi, hva vi kan gjøre. Vi kan også kjøpe nye hjelmer til hus, men det jo ikke tilgjengelig. Jo, det en vi har tilgjengelig. Vi har jo fått en sånn der eksklusiv vinyl, vi har noen eksklusive våpner, forstod jeg. Vi har men det? Men jeg finner ikke de våpnene, og jeg finner ikke den vinylen. Må vi kanskje unlocke det på en annen måte? Jeg vet ikke. Skal vi se den e-mailen jeg fikk fra EA Games der. Chest found. Fancy bow. Cool. Arrival animation. Salute. Fancy. Clap. Nice, ok, du har veldig mye du kan gjøre, det liker jeg. Sånn der, det gøy, paint, ok, greit. Da tar jeg og velger en ny paint, tenker jeg. Bare sånn kjapt. Wrinkle cloth. Leather, fine leather. Bare metal. Den har jeg nå, ok. Skjønner. Nei, den hadde vi nå. Painted old. Secondary. Hmm. Merkelig, jeg finner ikke den e-mailen. Åh. Der, ja. Nei, det var noe annet. Der, ja. Det er mye man kan gjøre her. Det er ganske mye. Jeg føler jeg bruker alt for lang tid på... For at vi har Legion of Dawn edition, og da skal man jo få med stuff. Jeg skjønner. Hvordan får jeg pusset opp karen min da, så den er shiny igjen? Wrinkled cloth. Hvis du trykker tilbake nå, og så trykker du på en liten sånn greit på den state? Andre siden. Er det der det er? Åja, nei, det er ikke det. Trykker på hva på den andre siden? Trykker på når du går på farge. Paint, ja. Nede. Ja, så er det to farger. Det er primary... skal jeg se her. Det er primary... primary soft. Og så... tar du og rører musa di der det... ja, litt mer til venstre. Til, litt til høyre. Ikke gå inn igjen. Nei, vent da. Hæ? Ok. Der ja, hvis du trykker der. Ok. Der er det andre farger. Der skjønner jeg, ok, skjønner. Så man kan velge materiale først, det er det man gjør. Man velger først riktig. Materiale på ting. Riktig. Og så velger man fargen. Dette var, det var jo en del. Det var jo faktisk en del. Og så har vi fått litt cash også, se, så vi... ja. Kan så, jo ja. Kjøpe ting, altså. Jeg tror jeg bruker tactical. Metal, tactical. Nei, fabric. Ah, ja, ok. Så du kan velge mellom fabric og metall. Mhm. Men
Nå er jeg tactical metal på alt, ja. Og hvis du har lyst til å gjøre noe skikkelig stealthy, så bare velger jeg alt med sort her. Det var litt kult av den hvite. Det var det jo. Og så kan den være rød. Der, vet du. Ok, cool. This is how we do it. Legs. Bye. Du kan få ganske... Ok. Jeg skjønner. Guardian Torso, det er jo fra... Det virker jo som det er fra Destiny 2. Er det det? Guardian. Jeg vet ikke. Det ser... Altså, de har jo sånn der... De kaller jo fra Destiny 2... Nei, det kan det ikke være. Nei. De kaller jo det... Ok. Vet du hva? Jeg har brukt alt for lang tid her inne. Hvordan går man tilbake? Nei, altså. Okay. Si det, du. Sånn. Loadout. Weapons. Require level 3. Inventory. Inventory. Command light machine gun. Shotgun. Marksman rifle. Assault rifle. Man kan crafte ting etter hvert. Ok, jeg skjønner. Ja. Ja. Ok, jeg tror jeg bare gjør sånn. Helt vanlig. Escape var det, ja. Ja, du holder inne escape, visst nok. Ja. Sånn, da går jeg i hvert fall inn i suiten min. Skal se om jeg får invita der eller noe sånt. Ja. Sånn ja, det får jeg gjort, vet du. Da er start expedition. Okay. Friends. Der ja, squad. Der ja, Daniel Lange. Sånn. Da har jeg sendt deg en invite. Du har sendt meg en invite. Mhm. Den poppet ikke opp hos meg her, så jeg vet ikke helt hvor den... Ja. Hvor er det du... Der er du. Jeg får ikke til å joine ditt party. Du får ikke det heller, da. Spennende. Skal vi se her. Public expedition. Hvorfor får ikke jeg... Jeg får jo bare inn... Prøv å invite meg, da. Jeg kan prøve. Oi, hva gjør du nå, da? Jeg gikk inn på invite, friends. Der, ja. Det skjer ikke noe her. Jeg får jo ikke opp noen. Må jeg kanskje avslutte spillet og prøve å starte på ny? Jeg tror ikke det. Hva om jeg bare går inn her? Mhm. Er det quick play jeg skal gjøre nå? Objective lost. Hva er Cortex? Cortex. You can enter the Cortex from any menu you want for more information. Og det er sånn journal, ok, journalgreier. Information. Skal vi se her. Information. Ok. Dette var jo skikkelig bæsj da, for jeg skjønner ikke helt hvordan... Jeg får jo ikke til å... Jeg får jo ikke en invite fra deg. Nei. Det skal jo gå nå. Det står liksom ikke... Jeg har ikke noen invite. Er det fordi jeg er usynlig? Hva med nå? Oi, Jeg hørte en lyd. Skal vi se. Ctrl F.
Det er skikkelig forvirra. Det kan jeg skifte FN, er det sånne her greier? Yes, Der får jeg friendlist, ja. Ja. Ok. Send meg invites, send meg invites. Ja, jeg skal se om jeg finner det. Ja, vi har jo en del venner som spiller dette spillet allerede, ser jeg. Ja, ganske mange som spiller allerede. Der er det. Ok, nå er det sendt en invite til Louise. Jeg har sendt en invitasjon til deg nå. Ja. Men du fucker opp nå. Thank you. Ok. Let's see. Friends list. Det her funket ikke som jeg... Det her funket jo ikke. Invite to game. Nå tar jeg invite to game via Origin-appen. Det var en burn. Der, join game. Hva sa du, Helena? Ja. Hvorfor? Jeg får fortsatt ikke til å joine. Jeg skjønner ikke. Der. Join game. Og så kom det... Så står det at det skjedde det, men det gjorde det tydeligvis ikke. Nei. Dette var skikkelig... Nei, men da prøver vi å ta dette oppdraget uten... Prøver vi å ta det alene, da. Jeg avslutter spillet, og så går jeg inn igjen. Ok. Gi meg to sekunder. Bare svare en. Se om du får... Se om du får joinet meg før du starter spillet. At du bare går inn på Origin. Og så bli med eller et eller annet sånt. Eller hur? Håper ja. Forresten at alle har hatt en nydelig lørdag. Tralalalala. Det er så gøy når liksom ting funker som det skal. Ja, jeg må bare svare min sjef. Ok, sånn. Vi prøver på ny. Prøv på ny. Oh, new add-on content ready for install. Jaså? New add-on content ready to install. Og det er ikke rart å spille kjøre bra, det er jo bygget på Frostbite-motoren. Da er det ikke rart. Hvis spillet er bygget på Frostbite, så må du jo bare kjøre bra. Frostbite er jo kjent for å kunne... dytte maskiner ganske sterkt uten at det egentlig har så veldig mye å si. Du har jo Battlefield 5 som kjører på Frostbite, og det ja, spillet er riktig, jo nylig. Riktig. Får du joina meg med en gang via chatten eller noe sånt? Jeg skal se. Mm. En annen ting. Eivind. Mm. Ja. Polariseringsfilter. Ja. Det kan man visst nok bruke til å redusere shine i huden på video og bilder. Foto, ja. Riktig. Det skal jeg veldig, skaffe til det kameraet her. Ja, ikke sant? Ok, ja. Fordi jeg er litt sånn shine i huden på grunn av fuktighetskrem og sånn. Ja. Og da kan jeg kanskje redusere det litt. Ja, da men... Ser jo ganske greit ut når det er shiny hud nå, da. Ja, nei, det var bare noen som kommenterte det på en av kommentarene på... Det var min... Det er Crackdown 3-omtale-videoen. Review? Ja, ok, ja, ok. Så la han et lite tips om at det kan man gjøre. Aha. Fordi... Ja. Man kan jo... Man blir gjerne veldig varm, og så...
blir man helt litt svett I trynet, og så blir man litt ekstra shiny, og så bare, ja. Ja, ikke sant? Ok, new content ready to install. Hvordan gjør man det? Du, hvis du da ikke har startet spillet enda, så høyreklikker du på spillet I Origin, og så trykker du på Updates. Ja, det gjorde jeg nå. Det tar sånn 3 sekunder, så den ferdig. Sånn, da ble den ferdig. Der! Nei, new add-on content ready to install. Hva slags add-on dette her, da? Extra content. Digital soundtrack det. Ok. Det add-on content tydeligvis. Ok, da vet jeg det. Ja. Nå velger vi play. Best list? Nei, come on. Mm? Jeg bare prøver å... Hvis du joiner meg direkte inn I... Hvis du går inn på chatten vår, eller på Origin, og så trykker du på invite to game eller noe sånt, så kan jeg trykke på den. Ja, det da. Invite you to play. Så jeg skal bare komme meg inn, og så... Jeg tar og joiner deg fra menyen her nå. Så får vi håpe at dette her funker, folkens. Det får vi. Nå så tar vi et solo-oppdrag. Ja. Og så prøver vi igjen når vi ferdig med det. Waiting for players, står det her. Der, vet du. Jeg med nå? Ja. Jeg skjønner ingenting. Ja, da jeg med nå. Ja. Det ganske, ganske nice. Nam. Så når den loadingen ferdig. Den ikke så ille, egentlig, den loadingen her. Den går litt sakte, men det ikke det verste. Nei, ikke sant? Det R to start expedition? Nå ser jeg at du ready, ja. Ja. Sånn. Der! Ok, det Lost Arcanist vi skal ta. Mm. Ok, I'm ready. F. Mm. Der, ja. Nydelig. Og så start expedition. Han ville ikke akseptere at jeg trykket ready før jeg slapp F. Åja, såpass ja. Jeg måtte slippe F-knappen for at den skulle gjøre at jeg ble ready. Det var ikke på tassetrykket, det var på når jeg slapp. Riktig. Ah yeah, I'm a cute girl in a costume! du mann eller dame I spillet? Jeg mann. Oh, manly man. Jeg alltid mann, jeg. I'm man. Du alltid dame. Ja, yeah. Girl power, ikke det man sier? Jo da. GGG. GGG. Girls gone wild. Oh, wow. Det GG dobbelt ved det. Ja, det det kanskje. GGG. Ja, for en lørdag. Ok, yes, nei, men da spiller vi endelig sammen. Mm. Nå var det litt lengre loading-tid, det var det, men fortsatt ikke så ille, tror jeg. Nei, loadingen min har kommet like langt som deg. Nei, det har den ikke, men den er forbi. Den forbi? Nå, den forbi. Æsj, du har kjappere harddisk enn meg, tydeligvis. Eller raskere nett. Jeg har 300. Da har du raskere enn mitt. Så det, jeg føler ikke at nett, altså spill I dag bruker ikke så mye... Der det ute. Det ser ut som vi har to andre... Ser ut som vi har to andre her også. Ja. Ja, det fordi du vel... Han Uman, han Javelin. Nei, han sånn der interceptor. Fordi du valgte open party, ikke private party. Riktig. Ja, ja, men det får gå. Vi får følge disse to tilfellige passasjerene. Så flyr du nedover, så blir du også kjørt ned, da. Ja, sant. Og du blir overheated, ikke sant? Nå må du fly nærme vann og sånt også. Ja. Så det viktig at vi åpner sånne kister og sånn, så vi får masse loot. Åja, skjønner. Oi! Jeg driver å skyte på ting. Armor is undamaged. Ok, så det
muligen sånn man kan reparere ved å samle opp røde orbs. Oi, hva det her for noe? Oi. Kan også bruke piltassene til å styre. Overheated. Æsj. I am overheated. The radio signal is getting stronger. Clearly, Matthias established more than one. Skal jeg prøve å bruke en hånd på kontrolleren og en annen hånd på data, nei, på keyboardet? Det funket faktisk overraskende bra. Her har det skjedd noe. Ja, det ser jeg. Det ser jeg. Det her funket jo ganske greit. Ja, det gjorde det, altså. Skal finne en sitte Mathias vi da. Jeg skjønner. Her har jeg litt, her har jeg kun 50 FPS in game. Oi. Combo. Oi, nå fikk jeg kombo. Jeg skjønner. Se hvor det folk nå da. Nei, er alle ute? Ja, alle er det. Ja. Kommer det sikkert noe mer da. Nå skal jeg ta og justere noen innstillinger. Kan jeg få lov til å ikke gjøre sånn? Fordi nå ser jeg at nå kan jeg muligens justere ned litt av det her. Oi, hva skjer det nå her? Nå kommer det flere her. Hvis vi prøver det her nå. Det er i! 40. Nei, jeg er nede i 40 FPS her. Ja, såpass, ja. Det er ikke så bra. Ok, vi må ødelegge det greiene her. Det er greit, da! Boom! Shit! Det var effektivt. Ja, ganske. Jeg vet ikke hvem som gjorde hva det her, men noen gjorde noe. Du ser han der grønne javelin. Ja. Usman. Eller Uman. Uma. Det var... Han var sånn... Interceptor. Jeg skjønner. Så den er helt syk. Var det det, tror du? Det er bare... Men det er bare close range. Range. Close range. Men kan ha våpen da, så klart. Skal vi fly videre? Ja. Det var ikke så mye her som jeg vet om jeg kan... Jeg vet ikke hva jeg kan justere her for å få ned... Kvaliteten litt ekstra. Nå må du fly videre. Ja, ok, der fikk jeg det. Transporting to mission. Det går fint. Jeg har aldri sett så mye skar-aktivitet. Hva er det som går? Jeg vet ikke, men det er ikke et godt sign. Jeg er jo rett i nærheten, så det blir jo fint. Get a load of these! More scars incoming. Looks like they're using gates. I hate those. Very unfair. Overheated. Okay, I'm looking for a signal booster, right? Yes. Nice! Bra. Kjører den litt opp. Ok. Det er den jeg elsker å spille her, ass. Men er det kanskje... Det er så gøy. Er det en knapp man kan trykke på for å...
Bare stå stille i lufta, lurer jeg på. Ja, det du gjorde nå. Nei, jeg måtte sikte inn først. Ja, men det det du må... Det bare det. Du må fly, og så må du sikte, og så må du... Ja. Riktig. Det det du må. Men det ikke noe gøy. Jeg liker det. The Arcanist is not at the camp. Wait. Ja, det gøy, ja. Det gøy. That's the radio we were following. The scars were taking it apart. We fixed that. Oi. Slo jeg kontrollerne. Med datamusen. Dette fancy. Jeg liker det, jeg liker det. Jeg liker det. Må samle litt loot. Vannet pent. Ja, vannet ganske pent. Ja, skal vi trykke på den, eller hva skjer? Jeg vet ikke. Jo, det skal vi gjøre, det sa jeg. Men jeg prøvde å... Det kun du som har, kan gjøre... Det kun du som kan påvirke vannet, tydeligvis. Ja, såpass, ja. Ingen av de andre karakterene. Respawn, restricted area, ok. Ja. Det går fint, da. Trenger reloading! Not bad, not bad. Very nice. Kan dere skyte her? Nå er det flere folk, da. Ja, det var det. Det var spørsmålet. Fy, man bare kjører på den. Ja, ja, ja. Fy, ser den. Ok. Oi da, der kom det en stor ring. Han må du passe på. Jeg prøver å ta med eksplosiv da. Oi, der er han frøset. Snart død. Sweet! Dette går jo kjempebra! Ja da. Det derfor det litt viktig at vi har en av alle nesten. Slik at vi får samarbeidet. Her har vi loot, der jeg i hvert fall. Hvor? Der du Ja, det sånn man får coins i spillet, ja. Hvordan da? Av loot, blant annet. Loot, sånne rare trekantstak. Ja, altså... De røde er jo for å få liv. Riktig. Og mens... grønn er ammo. Nei, blå ammo. Er det ikke det? Eller turkis, da. Ja. Nei, det å ha en kontroll liggende for å styre når du i lufta, det var bra. Da bruker jeg bare én spake. Matthias, kan du høre meg? Getting a read on his radio signal. Are you okay? A little banged up, but fine. You see that ramp up ahead? The one with the statue? Head up there. Okay. What about scars near you? See anything? Got a few spots of trouble. Near misses. They're quite relentless. Har de en ability som gjør at de kan sveve, de? Nei, de samme karakter. Nei, vi ja. De samme karakter, ja. I think you better hurry. Så nå er vi i en sånn der dungeon, da. Jeg skjønner. Scar... Scrapper. Hvem det som prøver å skytte på meg? Hva er det? Matthias?
Oi, det er lite liv her. That is not good. Hvor jeg fucka? Ah, yeah. Dette, jeg føler at det liksom, det veldig sånn her spill du spiller. Oi, der den flere. Du bare det, jeg vet ikke om det et bra streaming-wise spill. Det vet jeg egentlig ikke. Nei, jeg vet ikke, altså. Det veldig gøy å spille, men hvorvidt det ja. Nei, jeg vet ikke. Altså, så lenge man koser seg, så jo egentlig det... Ja, men... Så det ganske viktig, da. Men altså... Det å kose seg for meg er ikke bra underholdning, det heller. Nei, sant. Oh, wow. Men altså, jeg digger det her. Det gjør jeg. Det gjør jeg. Men hva slags spill dette det der minner deg om, egentlig? Nå? Halo, ja. Kanskje? Synes du det? Jeg vet ikke. Ja, jeg synes det veldig skremmende likt Destiny. På veldig mange måter. Ja, bortsett fra at du ikke flyr gigantiske mechs ut. Riktig, riktig. Men ja, det... Jeg kan se den. Det er nok en del inspirasjon tatt fra der, men jeg synes ikke det ligner noe selv, for det er en helt annen stil på det grafiske. Det har det jo. Mye mer gritty, selv om det like fargefullt. Ja, oi, det det jo. Jeg bare tenkte på spillmåten og litt sånn forskjellig. Nei, jeg synes det spiller bedre enn Destiny. Jeg føler ikke det så veldig likt Destiny, sånn sett. Vi ser, ja. Oi da, det tok jeg litt for sent, Kit. Skjer veldig mye her nå. Ja, det er jeg som driver og... Er det du som driver og springer, ja? Ja, det er det lov. Du må være forsiktig! Men hvilke andre spill, altså, ja, Destiny er jo ett spill, men det er jo mange spill som på en måte har spillet på denne måten, føler jeg. Ja, altså, jeg bare tenkte på siden, altså, vi spiller i lag, det er tredje person, nå er jo Destiny første person, men... Ja. Og så er det sånn dungeons, og... Ja, men ja. Ja, jeg skjønner hva du mener. Det gjør jeg. Vi må finne den der... Hvor den tingen da? Her en sværing. Det er så der, ja. Jeg tar fryseren til is, ja. Gjør det. Hva er den død? Det som også er at disse folka her har jo sine... hva heter det? Sårbare områder. Ja. Ryggen på det skrepet. Så de tar mer skade hvis de treffer dem, for eksempel ja, i hodet, men... Men, ja. Når vi møter sånn monster etter hvert, så kan det hende at de tar kun skade ved at vi skyter dem med et sånt spesielt sår som ligger bak ryggen dem. Ja, ikke sant. Som skal komme til, da. Litt sånn forskjellig, da. Men den kan jeg se. Gud, nå er det no shield. They just never die. Nei, jeg fortsatt ikke døde han der. Jeg gjorde litt sånn med. Og sånn. Nei, det funket. Å, jævlig, ass.
Nei, var det mye som skjedde? Det er Ultimate Man. Oh, ja, yes. Jeg har Ultimate, jeg også. Nei, altså, ja, I agree. Det er vel ganske like en Destiny, bare third person. Og med Javelin. Med et svær robot. Fiendene tåler mer, da. Enn i Destiny 2. Han var liten. Fortartis. Sånn, da er vi ferdig. Nå blir vi da transportert til slutten. Nei, på sånn der sak. Sted. Ja, skjønner. Bak til shotet. Back to shop. Back to shop. Expedition complete. Nå får vi vite hvem som gjorde hva. Helt riktig. Så den matcha så opp med... De matcha så opp med spillere på samme eller nivå. Det er jo nice. Oi! Mister, han der... Ja, du fikk jo 3000 XP. Ja. Jeg gjorde vist mest skade. Hvorfor fikk jeg så mye mer? Jeg vet ikke. Hæ? Hvorfor fikk jeg sånn Alliance-greier? Jeg vet ikke. Alliance bonus added. Sikkert for at vi spilte med folk, da. Fikk du også det? Ja. Åja, ok, da fikk vi alle, da. Pilot level 3. Ja. Yeah. A second weapon slot has been unlocked in the forge. Det er kult. Ok, skip. Da trykker vi på skip. Hva da? A new component slot is unlocked in the forge. Nice. Er det noe mer nå? Ja, nå får vi se hva vi fikk i loot og sånt etter det. For ingenting er hos meg, det er bare har frøset. Jeg må komme videre. Jeg må trykke skip, jeg da. Ja, trykke skip. Ok, loot. Da har vi Vegard også, halla Vegard. Hei Vegard! Jeg fikk, ok, skjønner. Jeg fikk en ny sniper rifle. Common heavy pistol. Ok, cool. Ja, ikke sant. Det fikk jeg også. Jeg går til Forge, ja. Og så skal jeg bare oppgradere ja. Litt. Jeg går også til Forge. Mm. Nå fikk jeg også masse weapon parts og sånn litt forskjellig, så da kan man jo begynne å lage dash. Litt dårlig. Kan ikke crafte noen rockets, tydeligvis. Components unlocked, nothing. Ok. Melee inscription, common universal component. Increases melee damage. Increases threshold before overheating. Ok, vi tar det vi. Da har jeg en vented thrusters. Da kan jeg fly litt mer. Og så kan du også scrappe... Jeg så eller, salvage. Savage. You can choose salvage, and then you will break it. Ok, skal vi se. Nå vil jeg ha en fancy våpen her. Common sniper rifle, common assault rifle, defender, common shot. Du kommer til å ha veldig mye likt, og da er det altså fint å scrappe det. Så får du stash. Ikke sant. Det er jo Defender jeg har nå, jeg tror jeg bare bruker den enn så lenge. Ja. Og så kan jeg ta en pistol. Den er fancy, ok. Da har vi pistol, og vi har en sånn. Kult. Da tror jeg har det jeg trenger her. Da kan jeg ta exit. Dere må spille Apex, vi har for så vidt spilt Apex. Det var nice. Det var ganske nice. Kjøpte en ny helmet, ja. Lasta ned Anthem i beta-perioden, men jeg glemte det aldri. Men jeg spilte aldri, glemte det bort. Ah, skjønner. Eivind leste, kommenterte på at du var i Star
kommenterte på at du kom inn nettopp, VG. Jeg gjorde det, tenk. Skal vi starte expedition, I guess? Hva er det vi skal gjøre nå? Nei, altså, vi bør jo... Nå kan vi jo ta free roam, hvis du vil det. Hvordan funker det, da? Bare... Akkurat nå så har vi ikke noe expedition. Vi har ikke noe oppdrag nå. Så skal vi se om vi kan få oss et oppdrag, kanskje? Ja, vi kan... Hvis du går ut av javelinen din, så snakker du med... Huskjæringen som du fikk, vi fikk oppdrag av, da. Nei, her er det. Ja, der er det, vet du. Mm. Ok, prate med deg. Freelancer. Thanks for the save. That trouble was unexpected. You often hang around outside the walls like that? Occupational hazard. But this was different. Something's making the scars more violent. Oh, I think it's the Dominion. Mm. We think they're back. I'm sure you must know Freelancer Yarrow. I think Tassin's right. This feels like before the attack on Freemark. The one that set off the Heart of Rage? I don't really know the whole story. I do. Ooh. Nå får vi en cutscene her. Ja. Much of what I am about to tell you is not well known. My ward, Johnny, was there 10 years ago. She saw it with her own eyes. What you will already know is that Freemark was one of the great cities of Bastion. Ancient, proud, prosperous. But most important, it held the largest and greatest enclave of freelancers anywhere. The freelancers, along with the sentinels, guardians of the walls, protected Freemark and its people from the chaos of our world. Until one day, the Dominion arrived on their doorstep. Cruel conquerors from the north. The Dominion, the Sentinels, and the Freelancers would make their claim for Freemark that day. Each group, heirs in their own right to the legendary General Tarsis and her Legion of Dawn. One of our best, Freelancer Adams, led the charge as the Enclave leapt to meet the Dominion forces head on. My Johnny, says the army, was massive. The Dominion was led by Dr. Harkin, a man never seen before or after that day. He came to take the city at any cost. So they fought, outnumbered, outflanked, and outgunned. Freelancers fought. They did well for a time. But the walls of the Great Freemark did not hold. The Dominion poured in. Adams, with many freelancers, made their last stand outside the city walls. While some, like Johnny, stayed to help who she could. When, without warning, the doomed sentinels fell back. But now I tell you that deep in the city, Johnny discovered what the sentinels already knew.
The Dominion didn't want to destroy Freemark. They wanted to capture an ancient Shaper relic that was protected deep inside the city. The Cenotaph. It seems this Dr. Harkin believed he had created a way for the Dominion to use the Cenotaph to control the Anthem of Creation itself. Arrogance. The Anthem will not be controlled. The terrible cataclysm, which was unleashed that day, destroyed Freemark, destroyed the Dominion, destroyed everything. Yeah. That cataclysm became the heart of rage. Some survived to tell the story of Freemark, but not many. Dominion must be back for a reason. I clearly have more intel to hunt down. Come and find me later. Yeah, me too. I'll contact you when I have something. I'll be in the Enclave. Sweet. Okay. Vad gör vi se här? Jag tänkte vi ska ta pröva. Inte gå till en man där. Vad vill du göra? Vi ska se om vi kan gå free. Oj, här var en dag. Åh. Vad är det där? En javelin in I javelin. Ja, just såna. Intressant. Vad säger du så bara startar här nu? Ta gå in I javelin. Nu går jag in I en javelin som är in I en javelin. Javelinception. Okej. Okay. Jag tänkte vi skulle ta testa ett free play, men det ser ju ut som det är möjligt här nu. Nej, jag tror vi måste göra ett par missions. Ja, vi måste nog göra det. Ja. Hur länge har vi streamat nu? Nu har vi streamat I en och en halv timme. Ja. Lite över en och en halv timme, så vi kan göra ett mission till och så får vi. Vi kan ta det. Yes, så jag pratar med han här fyren. Hey there. Gör det. I figured you'd make your way to me soon enough. You're the new freelancer I've been hearing about. Only the good parts. Oh, it's all good. Jag liker animationen I fjeset på folk her. Ja. I'm betting you're the one I've been waiting for. Ikke dårlig, ass. Why is that? Det ikke dårlig. Being a freelancer is more than just a job. It's about pride. Pride in doing something well. Pride in your javelin. Hasn't been much of that lately. Intolerable. Who wants to charge into a fight looking plain and simple? What kind of statement does that make? Not when you could fly in looking like steel thunder come to life. A fistful of lightning in one hand and a hailstorm of pain in the other. That's colorful. Is what I do. When lancers want to make a statement, they buy something special for their javelin. Maybe custom decals or bodywork. I'm the guy they come to. Or used to. Hasn't been any demand. The forge can't even build anything these days. Okay. I'm hoping you can change that. How can I help? We need to fire it up again. That takes ember. And someone with the guts to collect it. If you can find some, I'm back in business. We both are. I'll teach you how to craft things. Okay, I'll bite. What I wanted to hear, you'll need to search for Ember outside the fort. Bring it here and we can start getting this place back on its feet. Will do. Okay, vi ska ta... Samle på ting. Samle Ember. Eller det side mission det, kanskje? Jeg tror det var side mission. Det et side mission, ja. Da stikker vi. Nå kan jeg starte expedition. Fortsatt to javelins inni. Såpass det. Free play tutorial. Start a free play game by selecting a strider. I can explore the vast world alone or with friends. Okay. Det free play. Ja, takk. Det bare free play vi kan gjøre da. Ja.
Ja, no, i hvert fall nå da, nå som vi er da, nå har jeg tatt også private expedition, så det er vi ikke joiner med andre, og så bare trykker på start. Ja, ok. Ja, er det side missionet som gjorde sånn at vi da kan ta free play? Ja, tydeligvis. Oi da, det gikk visst ikke an å ta public. Nei, mener... Det gikk ikke an? Nei. Det blir gjort om til public av seg selv. Jeg skjønner. Bare la det være. Da hopper vi ut i denne verdenen igjen. Da har vi fått testet ut litt, selv om jeg ikke på en måte testet ut så veldig mye. Ja, riktig. Nå tok det lang tid å loade. Ja, det tok litt tid, ja. Nå tok det litt tid. Nei, jeg er straks ferdig. Tralalalala. Jeg er på rundt 80%, 80% nå. Ferdig. Sånn, da er jeg ferdig. Ja. You have joined the call. Ok. Let's go! Så vi kan møte på flere folk ute i verden her. Jep. Jeg ser to karakterer der borte som driver surrer, jeg vet ikke hva de driver på med. Nei. Jeg trenger å kjøle meg ned litt. Se, hvor er du da? Jeg var rett under deg, tror jeg. Ja, ja. Jeg bare går rett ned der. Her fant jeg det vi trenger. Alright. Ja, det er her borte? Ja, det er det. Sweet. Der også. Der, vi trenger litt til. Ja. Jeg er litt usikker. Her, ja. Hmm. Hello, Eivind! Oi, hjelp! Hello! Skal vi se her. Jeg skvatt litt. Men får du bare møtt på fire personer maks når du er ute? Det vet jeg ikke. Er dere sinte dyr? Det var en merkelig dyr. Hva slags dyr er det her? Å ja, oi! Oi da! Ikke bare begynne å skyte, jeg skulle se på det, stakkars! Det er skott da. Åh, så gjøt han var! Oi! Han ja. Floppa rundt som en liten kristall. Skal se. Se på meg. Ja. Skal se. Hei! Han glowstick. Ok, hvordan gjør man det da? Er det B? Hvordan gjør man det? Jeg bruker kontroller, så da kan man bruke piltasten i hvert fall. Ja, det kan man ikke bruke her. Jeg beveger på hodet mitt. Prøv å finne ut, er det... Må trykke, hva må jeg trykke på? Er det... Nei, det er... Emotes? Hvilke knapper du? Er det C? Nei. Oi, nå begynner det å regne! Ja. Men det kjøler oss ikke ned da, tydeligvis. Vi ser... Oi. Ble du da? Jeg for opp, men jeg kunne ikke gå så veldig høyt. Eller det kom en vind, jeg vet ikke. Jeg får ikke til å gå høyere. Du går ikke til å fly helt på toppen. Ja. Ok, skjønner. Å hjelpes. Hvor er det du er på? Hvor er det du er? Der er du. Ja,
Jag är där. Så jag är där borta. Oh, där kommer jag bort till dig. Du gör barrels. Do a barrel roll! Det är ganska kul hur de flyr och sånt, lite sån Iron Man. Ja. Det verkar som det är väldigt mycket sån där väldigt mycket tyngd till det. Ja. Oj. Då har vi tagit lighting fire completed. Då får vi gå tillbaka till ja, jag manglar ember pieces collected. Fick du igen då? Nej, jag fick något annat. Men jag fick det jag skulle ha i hvert fall. Men då måste vi finna några grejer för dig då. Kanske här. Basing a contract. Oj. Vi kan få missions. Ja. Jag fick inte det. Jo där, alltså där då. Prevent the scars from gaining a fort foothold. Det där då. Oj, hjälp. Var fallt den ned? Men hvor er det man kan skyte? Hvis du fryser i tårnet, så skyter du ikke, vet. Nei, men det er kun du som kan skyte. Bak er mer skade, virkelig. Hvis du får til å fryse den igjen. Ja, ja. Så skyter du den bak på batteritanken, på en måte. Ja, ja. Oi, pass på sniper. Snart er nå. Der. Der, ja. En liten fyr inne der, tydeligvis. Hva er det du blir skutt press på? Der, ja. Ok, ok! Bra. Pistolen her var faktisk veldig bra. Her kommer en sånn sværing. Ja, ser du. Hvis du får til å fryse den. Jeg prøver. Oi, hjelpes. Jeg tar han fyr i hvert fall. Er det, ja. Er det? Nice. Jeg ser. Skal vi fokusere på de andre turretene? Ah, ja, det er flere. Det er tre av de. Nei, det er ikke det. Vent, hva er det for noe? Må ødelegge det greiene her også. Det faller i hvert fall ifra hverandre, så det, der er det nødlagt. Ok. Det er en grønne her, da. Ok. Oi, nå har jeg veldig lite liv her, da. Jeg har ikke mer kuler. Jeg har ikke noe ammo. Han... Jeg har ingen ammo. Excuse me! Der ligger ammo. Oi, da. Da var det gjort. Så hva er det vi gjør nå? Defend, defeat remaining scars. Ok. Skjønner. Oh. Og du brukte ulten din, jo. Ja, jeg gjorde det. Oi, det kom jeg til, ja. Nydala! Nå er han vel straks, da. Der er han da, nydelig. Ja, de andre på laget som hjelper til her. Har vi det? Ja. Det er jo gøy! Velkommen til Gash.
Åh, han snur seg alt for fort når jeg sikter henne. World event, ja. Da fikk jeg sånn chest også. Her er masse loot også. En kista! Oi, hva skjer da? Jeg vet ikke. Ah, ja. Sånn. Da er vi ferdig. Da kan jo vi egentlig bare stikke tilbake, kanskje. Ja. Ellers kan vi kjøre andre steder og lute litt. Oi, så her skjer det et eller annet. Skjer noe her. Oi da! Oi! Ok. Hvor er det vi kan skyte han best? Det gjør helt seriøst ikke noe skade. Ok. Det er ikke så veldig min skade. Vi må skyte i et sånt åpent sår. Bak på ryggen hans. På armen hans. Armen hans også. Der det brenner. Ja, det funker ikke på meg. Det var da svært da. Slutt å sende ringer. Her var... Dette er også en world event. Det er en world event. Nå er jeg overheated. Nå må jeg få liv, ja. Jeg har ikke mer kul i. Det er det jeg sliter med. Hvis han bare åpner opp ryggen sin, da. Der, ja. Jeg fikk bitterlitt skade igjen. Oi, hjelpes. Oi, der er jeg død. Waiting to be repaired. Du er der oppe, ja. Jeg er død, da. Oi da, da ble jeg overheated igjen, mens jeg var på vei til deg. Ja, nei, jeg respawnet. Nei, ok. Er det nesten bedre om han kanskje har... Han her er dritvanskelig. Jeg tror ikke jeg har våpnet deg til det. Hvorfor forsvinner denne greia der, da? Hvis noen er bak han. Ja, det var det jeg prøvde å gjøre. Men det funket ikke så bra. Jeg kommer til dere. Jeg er litt langt unna, men det burde gå. Jeg lurer på om vi er alene her, da. Oi, nå ble jeg skitten. Spørsmålet er om man blir kjølig av å fly rett over vannet. Det gjør man ikke. Her er en kiste. Men jeg har jo tatt den. Ja, ok. Oi, hjelpes. Ok. Det er greit. Det er greit. Reloading! Hvorfor vil ikke den der bli ødelagt? Det skjønner jeg ikke. No shield. Det er veldig fint å stå bak der jeg står nå, egentlig. Men nå får jeg skutt en del skade på hendene hans. Jeg får faktisk skutt masse skade på hendene hans nå. Det er bra.
Oj, hjälp. Low health. Väldigt lavt liv. Ja, ja, alltså. Oh my god. Jag försöker komma undan, det går inte. Det går inte. Du ska stå bak här, jag står. Bak den stenen och sånt. Ja. Vi ska klara att ta han här, vi. Nej, det är först. Gud. Ja, inte nå helse. Jag bara dör. Sån är det. Må komma bak här. Är det? Reviver det. Har du tid till det? Jag tror du dör också ganska nå. Nej, repairing process. Okej, okay, thank you. Ja, nå så bak här. Ja, jag så över du var. Men det var ikke... Kommer en bølge med... Er det noe jeg skulle hatt en sniper, for eksempel? Jeg skal stå... Du må stå bak her. Nå har han skiter i gamet. Nei, de kommer ikke hit, faktisk. Nei, ikke bare stå bak her. Oi. Men det er noe annet som tar meg. Det der. Ja, det er de der greiene hans. Jeg har ikke noe mer pistolkuller igjen nå. Pass på nå, nå kommer det sånn kuller. Ja, det gjør det. Asj. This is too hard, man! En lite ammo, lite liv og lite alt. Det går seg til. Jeg trenger ammo. Nå har jeg ikke noe helse igjen, så det er jo fantastisk. Jeg tror dette var en dårlig idé, Eivind. Nei da. Jo, dette var en dårlig idé. Dette klarer vi ikke i den nivåen vi er nå. Vi bruker bare ekstra mye... Nå døde jeg. Ja, for jeg føler vi bruker bare ekstra mye tid på noe som vi egentlig ikke er klare for. Ja, jo, for så vidt. Yes, skal vi runde av? Mm. Det føler jeg vi gjør nå. Ja. Oi da! Ok. Da har vi i hvert fall fått prøvd litt Anthem. Ja, det er sant. Selve release på spillet er den 22. 22. februar? Ja, på fredag. Oh, så serverne åpner da på fredag klokken 06.00 på dag 10. Norsk tid? Norsk tid. 06.00, norsk tid. Skjønner. Åh, jeg har noe i øya. Alright. Det får jeg sjekke med en gang etterpå. Ok. Uansett. Kom an, skip all. Thank you. Jeg tror med det, hva synes du, Eivind? Altså, jeg digger dette spillet her, men det som skuffet meg litt grann er at man må ha et, eller i hvert fall enn så lenge, at man må jo ha et oppdrag for at man skal gå freeplay da. Ja. Så det synes jeg var litt grann kjipt, men jeg vet ikke, det kan hende at det er bare nå, når man er i low level og sånne ting, det kan hende at det åpner seg. Men jeg synes det er veldig kult. Man får masse nye våpen, masse loot. Enkle oppdrag igjen så lenge. Sant. Finner fort hva man skal gjøre. Litt senere i spillet så er det jo... Når vi får gjort litt oppdrag og litt sånne ting, så kommer det sånne dungeons. Ja. Og da kommer det sånne megasvære bosser som er sånn som han der, som er vanskelig å ta da. Og da er det også viktig at vi er fire personer. Og fordelen det er jo at man er jo en av hver i en klær... av disse klassen da. Ja, ikke sant. Mm.
Ja, det er sant. Det er sant. Så for eksempel det jeg gjorde med turrets i sted, at jeg frøs den, ikke sant? Ja. At den ikke kunne skyte. Og så hvis du hadde et annet våpen som da tar veldig mye damage, så er jo det en fordel, ikke sant? Ja. Nei, helt klart. Nei, det er nok et spill som kommer til å... Hva skal jeg si? Ha veldig god bruk for co-op, hvis det gir mening. Mm, det gir mening at det er co-op i spillet. Ja. Så det er gøy. Absolutt. Det er det. Om det så vet jeg ikke om det er mer å si. Det var gøy. Grafisk, veldig, veldig, veldig pent. Ja, veldig. Litt forvirrende på hvordan, på hva og hvordan. Men det er nok kanskje en litt sånn vanesak. Ja. Jeg vet ikke. Men det er definitivt noe jeg kommer til å spille en del av, tenker jeg. Fordi det var gøy. Det var gøy å spille, det var det. Jeg synes det var ganske gøy. Nå er det natt i det der hjembyen, Forge, eller hva det er. Fort, ja. Fort, da. Ser veldig pent ut. Det gjør det. Nei, men det tror jeg vi bare avslutter her, for så vidt. Sånn og sånn. Ja. Vi er tilbake på onsdag. Det er vi. Med en ny livestream. Husk å gjerne abonnere på kanalen hvis du ikke har gjort det. Og husk å holde deg oppdatert med nyheter fra IT-verden fra IT-avisen på nett. IT-avisen.no. IT-avisen.no. Hvor er det du finner, hvor er det vi finner deg, Evin, utenom det her? Utenom det der så finner du meg på Twitch, på twitch.tv/nippon med tre i'er. Det står også i beskrivelsen. Og du finner meg på twitch.tv/danielangen. Linken til det er også i beskrivelsen. Ja, jeg tror vi sier det. Ja. Da, tusen takk for å stå på. Vi prates.